Hei, jeg heter Alexander Jensenius. Jeg er professor i musikkteknologi ved Universitetet i Oslo. Og i denne lille smakebitsforelesningen så skal jeg snakke litt om hva et musikkinstrument egentlig er. Og det er jo mange grunner til at man kan snakke om dette. Og min interesse for dette feltet, det har vel egentlig kommet fra at jeg har vært opptatt av hvordan vi opplever musikk. Så hvis vi tenker oss en person som opplever musikk her, og da den prosessen som kalles kognisjon. Det er altså læren om hvordan vi opplever ting i kroppen våre. I tillegg til det så har jeg interessert meg for da hvordan man lager musikk, og det er jo da vi har for eksempel et instrument, så en person som spiller på et instrument her. Og dette er jo noe som musikkteknologer driver en del med, for vi bygger jo også instrumenter. Og dette fagområdet som dreier seg om å finne ut av hva instrumenter er for noe, det heter organologi. Så disse to fagområdene er det jeg er særlig opptatt av, og ikke minst er jeg interessert i også koblingen mellom disse her to. Og det er ikke sikkert at det gir mening med en gang, men la meg prøve å forklare litt mer. Nå er det sånn at musikkinstrumenter, de kommer i mange forskjellige former. Og min tilnærming til dette er jo å starte med å se på vanlige akustiske instrumenter. Og jeg har et eksempel her med en sånn. Dette er et fingerpiano som man kan spille på. Her har vi jo kontakt med det klingende objektet i seg selv, og vi spiller på det, og vi kan kjenne at det resonerer i instrumentet. Så dette er jo da et kontakttype instrument, hvor vi har direkte kontakt og kontroll over det klingende objektet. Så det kan vi si at det er et sånt kontaktinstrument, sånn som dette. For mange instrumenter så er det jo også sånn at man gjerne spiller med noe imellom, altså har en form for hjelpemidler, verktøy, man kan kalle det. Og her tok jeg et par trommestikker her nå. De kan man jo lage lyd med, og da er det ikke sånn at jeg har direkte kontakt med det klingende objektet lenger, men jeg har da disse trommestikkene imellom. Og det er ganske mange instrumenter som fungerer på den måten, også for eksempel da en fiolin som har en bue, en gitar har jo plektrum hvis man spiller med det, og så videre. Så det er en type verktøybaserte da, instrumenter, som man kan kalle det. Og en annen type vanlig akustisk instrument er jo sånn som et piano, som jeg vil kalle et mekanisk instrument, hvor noe av tanken er at man trykker ned en tangent som da treffer noe annet, og så videre. Og så det er noen kjedereaksjon av ting. Og hvor vi da ender opp med å lage lyd til slutt. Men da er man jo mer fjernet fra å ha en direkte kontakt mellom den handlingen som man utfører med kroppen sin, og lyden som oppstår. Så det er jo på en måte spennende av, kan man kanskje si, vanlige akustiske instrumenter. Men i tillegg så kommer det jo en del andre objekter, ting, som jeg mener også kan tenkes på som instrumenter. Det ene er jo, hvis man går litt mer, hvis man tenker dette langs en akse, da, hvor man tenker mer mot kroppen i denne retningen, så er det jo kroppsnære instrumenter, og det er jo da stemmen for eksempel, men også det at man kan klappe og lage lyder med kroppen på ulike måter. Så det er også det vil jeg også kalle et instrument, selv om det i den tradisjonelle organologien ikke har vært egnet som det. Men så til høyre her da, så skjer det jo også en del spennende ting, fordi at når vi har kommet til de mekaniske instrumentene, så er det ganske lett å komme over i ulike varianter av automatiske og selvspillende instrumenter. Og et eksempel her på et litt mer sånn automatisk instrument er jo en sånn her spilledåse som dette, hvor jeg da tilfører energi, men så spiller egentlig instrumentet seg selv. Så kan man spørre seg, er dette et instrument? Jeg ville si det, men det er jo opp til diskusjon. En variant av dette er jo, hvis man har en sånn type spilledåse som dette her, så kan man jo åpne den, og den
Den spiller seg jo helt på egen hånd. Er dette et instrument? Jeg vil jo igjen si at det er det, for vi, det er jo vi som tilfører energi på en eller annen måte. I dette tilfellet da, så tilfører vi kanskje energien på forhånd. Men sånne da selvspillende instrumenter, det er jo også en egen kategori som vi kan tenke på her. Og så kommer jo kanskje enda lenger, så kan man jo tenke seg at man også har det vi kan kalle imaginære instrumenter, eller altså som bare er forestillinger vi har inni hodet vårt. Altså vi kan tenke på for eksempel en fiolin eller gitar laget av en sølvkropp med 10 meter lange strenger. Det finnes jo selvfølgelig ikke, men vi kan ha en idé om hvordan det kunne låte. Så det er altså imaginære instrumenter. Så det oppsummerer jo på en måte det man kan tanke fra veldig sånn kroppsnære instrumenter til ting som er veldig fjern for kroppen, altså for man faktisk ikke er direkte kontakt med det i det hele tatt. Dette gjelder jo da akustiske instrumenter. Så har jo jeg vært opptatt også av det noen kaller digitale eller elektroniske instrumenter, men som jeg ville kalle elektroakustiske instrumenter, fordi de også jo lager akustisk lyd til slutt, selv om de kanskje har elektronikk innebygget. Og her er det jo, kan man jo tenke seg på synthesizer for eksempel. Sånn som dette er en liten analog synthesizer som man kan skru på, som kan lage lyd. Hvor du kan spille på den opp og ned her. Man kan skru litt på knotter som da gjør at den også i og for seg kan bli relativt selvspillende hvis den står og går for seg selv. Så dette er jo en type analog synthesizer som kanskje sånn i forhold til de analoge som tenker seg denne aksen fra veldig nært til kroppen og til den andre siden, så ligger de kanskje mer her et eller annet sted. Analog synthesizer. Så finnes det jo også noen eksempler på sånne synthesizere som er tettere koblet på kroppen. Dette er jo et eksempel på en liten analog synthesizer som er veldig enkel, og som man spiller ved at man tar på den og bryter en krets. Her er det jo sånn at man lager lyden rett og slett ved å bryte den med kroppen, så her går jo egentlig strømmen er jo innom kroppen også. Så dette er jo kanskje det mest sånn kroppsnære instrumentet jeg kommer på i elektronisk sammenheng. Så det finnes noen eksempler på sånne analoge instrumenter som også går litt i den retningen der. Men nå om dagen så er det jo kanskje vel så mye fokus på ulike varianter av da digitale instrumenter, eller altså digital prosessering i hvert fall, inni dem. Og det kan jo være for eksempel i pad-form. Så her er et eksempel da på en liten digital synthesizer. Hvor man kan spille. Og det er en relativt sånn, i og for seg direkte kobling mellom det man gjør og det man får. Men det finnes jo andre typer sånne digitale apper også. Her er et annet eksempel. Hvor man kan sette i gang en lyd. Som da spiller om igjen. Man kan lage flere sånne. Som da vil gjenta seg. Og da begynner vi å bli litt mer inne i dette også, det selvspillene som vi snakket om i sted, fordi akustiske instrumentene, at veldig mange av de digitale baserte instrumentene er ofte relativt selvspillende. Sånn at vi kommer da utover på aksen her, så kan vi da gå til mer og mer ulike varianter av da selvspillende instrumenter. Og man kan jo også her også forestille seg ulike varianter av helt imaginære instrumenter. Som man bare tenker på, altså sånn som kunstig intelligensbaserte instrumenter, kan jo være at datamaskinen selv lager et instrument, selv spiller musikk, som til og med selv hører på. Så da begynner det å bli veldig imaginært, det er ikke noe vi egentlig er involvert i det hele tatt. Så det jeg forsøker å finne ut av er jo, hva betyr dette for vår musikkopplevelse? Og sånn som jeg har sagt til nå, så er det jo
Noe av det jeg opptatt av jo dette med det å selvfølgelig lage lyd. Det jo en viktig del av et instrument. Men også da den handlingen, eller bevegelsen, som man gjør for å lage den lyden. Og her er det jo sånn at handling trigger lyd veldig ofte. Altså vi gjør noe, så får vi lyd. Men vi kan også tenke oss at lyden trigger handling tilbake. Og det jo en sånn løkke vi får når vi spiller på et instrument. Det som jo er at det ulike kvaliteter ved disse lydene og handlingene, sånn at vi kan jo tenke oss en litt sånn impulsiv handling, kan jo lede til en impulsiv lyd. Så kan vi ha mer av en uttalt type handling, kan lede til mer av en uttalt type lyd. Og så har vi da det vi kan kalle iterative lyder innimellom, som kan være litt sånn at de endrer litt karakter over tid. Og de kan jo være produsert ved at man enten har en handling som litt sånn, eller at man har et instrument som har noen innebygde kvaliteter som gjør at det blir iterativt i karakter. Da. Sånn at dette er jo litt av grunnlaget for det vi kaller mapping mellom handling og lyd. Og er jo noe som når man lager, særlig når man lager ulike varianter av elektroakustiske instrumenter, så er denne mappingen fra handling til lyd noe som vi er opptatt av å finne ut mer om. Så hva har dette da å si for selve musikkopplevelsen, altså hvis vi går tilbake til der hvor vi var? Så tenker vi da at, ok, vi har en person som spiller et instrument sånn som dette her, så har vi en annen person som opplever dette, og hvor det er da også en sånn løkke frem og tilbake mellom den som spiller og den som opplever dette her. Så har man jo også interne løkker i kroppen da, mellom dette, og mellom da, hodet og kropp også. Og dette forsøker vi da å forstå litt mer av. Det som er spennende nå, er jo at de tradisjonelle forståelsene av det å være da, utøver og sanser, da, hvis jeg kan kalle det det, det er jo at i tradisjonell forstand så har jo dette vært veldig klare kategorier jeg spiller, du hører på. Og det har vært en litt sånn enveis kommunikasjon, selv om det kanskje har vært noe tilbake også. Nå ser vi jo at med nye apper og sånn, så er jo også de som er sanser, blir jo mer aktive, også i kanskje utover selv, altså sånn som de appene jeg viste i sted. Der er man jo selv med på å også eventuelt spille instrumentet, sånn at det er litt sånn flytende nå overgangen mellom det å være utøver og sanser i mange tilfeller. Uansett så vil jo da musikken, apper og annet, vil jo måtte være laget av noen, så det er jo da, tradisjonelt så har man jo komponister som lager liksom musikalske strukturer og tenker ut det, som så sender noe til utøveren. Men man må jo også ha en instrumentmaker som faktisk lager et instrument til å begynne med. Ellers så blir det ikke noe, og her ser vi jo at veldig mye av den nye musikkteknologien, så vil jo instrumentmaker og komponist egentlig ofte bli samme funksjon, det går litt i hverandre, så det på en måte kan klumpes litt sammen på mange måter. Så er det jo også sånn, som musikkviter, så jobber man jo også gjerne med analyse, sånn at man får en sånn analytikerperspektiv også på dette her. Og tidligere så var det kanskje det også vanlig at det bare var liksom en litt sånn statisk greie som man drev med, og som også kanskje ga litt input videre. Nå i dag så ser vi jo at den rollen også er litt med på å kunne gjøre ting og påvirke også kanskje utøveren, for at man gjør ting og er med på å lage algoritmer som kan påvirke utøvelsen i seg selv. Så at det vi jo ser da, er at på ulike måter så får jo disse tradisjonelt separerte gruppene begynner å komme sammen på ulike måter og interagere frem og tilbake mellom seg. Og vi ser jo også noen eksempler på at instrumenter går fra å være kanskje noe som noen laget, noen komponerte for og spilte, til å bli noe som faktisk flere er med på å lage, og de lages kanskje til og med underveis. Og det, sånn som jeg ser det, så er det veldig mye spennende nettopp i det her grenselandet mellom alle disse tradisjonelle kategoriene, hvordan de er med på både å lage instrumenter, spille på instrumentene og forstå mer av instrumentene. Og dette er det vi som musikkteknologer særlig er opptatt av. Altså prøve å finne ut av hva er det egentlig som foregår her, og hvordan kan vi være med på å forme dette videre. Så det var det jeg hadde tenkt å si i dag, denne lille, kjappe smakvisforelesningen. Er du interessert i å lære mer om dette her, så kan du begynne å studere ved Institutt for musikkvitenskap her ved Universitetet i Oslo. Vi har masse emner på disse tingene her, og du kan lære mer av meg og mine kolleger.